Certainly do, Sudidarias. Jeg hater Kari! Jeg hater Kari! Fuck yeah! Hvorfor heter dette min kjendis? Jeg føler meg mer og mer som en mann. Jeg har fått skjegg. Ser du det? Ser du? Kom litt nærmere. Ser du? Ser du? Mamma på Vendela? Du kan ikke bare behandle meg sånn. Bare fordi hun er dansk, liksom. Jeg har jo lyst til å ta meg en omgang med Linni, da. Kondom? Hva er det for noe kjerringfjas? Jeg går ut i fjøsen, finner meg en gris, trekker ut en tarm og trer den på finstasen. Det er kondom. Og naturella. Sudidududu, jeg kan ikke synge sang. Alle er så opptatt av seg selv. Det er ingen som bryr seg om meg. Og det eneste lyspunktet jeg har, det er jo den lille hunden som jeg har blitt så utrolig glad i. Men den får jeg jo selvfølgelig ikke ta med meg når jeg drar hjem. Ja, jeg må kanskje amputere herifra og ned. Men det gjør ikke noe. Jeg tar en forlage, og det er ikke noe å mase med. Det går bra. Jeg er glad, gutt. Det er ingen som tar mine følelser som storbonde på alvor. Det lukter svette, det er lite mat, folk er sure. Jeg kunne jo vært litt strengere, men jeg vil ikke være negativ heller. Ha ha ha.